Hei, jeg heter Kristine. Og jeg Nora. Vi kommer fra Independent Studentbedrift, som kurser scenekunstnere på veien til å bli selvstendig næringsdrivende frilansere. Siden mars i år har vi kurset allerede 60 scenekunstnere innen skatt, regnskapsføring og søknadsskriving. Kristine og jeg, vi har jobbet mange år i scenekunstbransjen. Og derfor er også veldig mange av våre venner scenekunstnere. Og selv om vi har enorm respekt for den kunstneriske arbeidet de gjør, så blir vi, som de økonomistudentene vi er, litt bekymret når vi ser at næringsrapporten sin frist nærmer seg. For tro meg, de kan både synge og danse, men de forstår jo ikke bære av hverken selvangivelse, skatt eller regnskap. Og derfor tenkte vi at vi må starte Independente, slik at vi kan kurse alle disse scenekunstnerne på veien til å bli selvstendig næringsdrivende. Ja, for årlig så utdannes det 500 scenekunstnere inn i en bransje der bare 15% blir sysselsatt. Og i løpet av deres utdanningsløp så får de ikke den økonomiske kompetansen som bransjen krever for å skape sin egen arbeidsplass. Så vi ønsker å gi kunstnerne muligheten til å starte opp egne prosjekt, sånn at de slipper å gå arbeidsledige flere måneder om gangen. Og bare gjennom vårt nettverk så har vi fått tilgang på gratis lokaler hos Kulturhuset, og vi har fått hyre tak i svært kompetente foredragsholdere fra bransjen. Og det gjør jo at både nyutdannede og godt etablerte kunstnere har lyst til å bli kurset hos oss. Og med hele 500 nyutdannede hvert eneste år, som en stor potensiell kundegruppe. Vi vet at det er behov, og vi ser at mange nå ønsker en endring. Og akkurat det er vi her for å gjøre noe med. Tusen takk for at dere har hørt oss.